på Bingo-stralen. Det var markant. Det flere som ser at det går an å komme ned rundt 2 minutter på den runden her. Det kan han ha som en sånn liten benchmark. Espen som veldig den raskeste av oss, han starter vel ned på 1.55. Det er hardt å komme ned på det, altså. Det er bare 5 millimeter, men ja. Så det kan dere ha som en sånn pekepinn da. 2 minutter på runden. Da går det bra fort. Her nede, dette er jo veldig intenst da. Det er sånn at man er kosestyrke. Det er full peis og høy puls. Så da har dere fått mye intervall med enormt pekepinn. Veldig, veldig god. Det mener jeg ikke. Klammer til. Men det er fysisk faktisk. Jeg ser mange lager på styrket. Måtte pushe litt. Men alle jobber knallhardt. Det er gøy å se. Måtte pushe David litt igjen. Ja, han slapp i dag. Hva er det, Erik? Nei, jeg synes det er veldig flink å tenke kvalitet på øvelsen uten å unna slumpen. Ja, det husker jeg. Også flotten. Ja, du husker det nå. Alle bør ta en liten sett. Det er flottisk jeg. Pass på dere. Ok, takk for i dag. Vi går ned.